Jeg startet med YouTube, fordi jeg alltid interessert meg for redigering og filming. Helt siden jeg var veldig, veldig ung. Jeg har alltid redigert filmer til venninnene mine og ja, forskjellige filmklipp. Jeg filmet alene på rommet. Og når jeg fant ut at man kunne dele på en nettside sånn som YouTube, så syntes jeg det var veldig spennende og hadde veldig lyst til å starte. Og jeg fikk veldig mye god respons og mange seere, så det har liksom fått meg til å fortsette da. Det som gjør YouTube så bra, er at du kan nå ut til så mange mennesker. Du kan bare søke opp hva du vil, og så kommer det gjerne et svar på det. Uten YouTube ville jeg ikke møtt de internettvennene jeg har den dag i dag. Jeg har jo utrolig mange venner som jeg har møtt gjennom YouTube. Det er så bra hvordan YouTube har fått oss samlet, og jeg ville jo ikke møtt dem uten YouTube, så det er flott hvordan sosiale medier funker. Hver gang jeg møter en ny YouTube-venn, så er det et stort øyeblikk, fordi man føler jo at man har kjent hverandre i all evighet, fordi man har jo snakket på Skype og Facebook og holdt kontakten og sett videoene til hverandre, så er det så bra å endelig få møtes. I sommer så møttes en del YouTuberer i Stavanger, og det var en av de beste ukene jeg har hatt i hele mitt liv, og det hele klart minnet for livet. I Stavanger hadde vi et lite YouTube-trapp med 10-15 stykker, og vi filmet mange collab-videoer og dro og badet og var i Kongeparken og bare hadde det veldig gøy sammen da. Jeg ble med i Nordic Screens, for det var en veldig spennende mulighet som åpner mange dører. Og det er så kult hvordan YouTube-Norge blir bare større og større, og at kule ting kommer, og det er så gøy å være en del av det da. Og man får møte andre folk som man ellers kanskje ikke ville møtt, og dele erfaringer, og kanskje filme dem, og få nye vennskap.